Joshua French og Kjostol Moland trener tre rekrutter på Bussy Island i Uganda. Disse videobildene er filmet av Moland og French selv i slutten av april i år, bare dager før de to reiste til Kongo. To ugandere og en amerikaner deltar på kurset. Ugandren hevder å aldri ha hørt om planene om krigsrollespill. I stedet sier han at han ble forespeilet livvaktoppdrag for konvoier i farlige områder, hvis Moland og French var fornøyd med gjennomføringen hans. Go! Videoen viser blant annet hvordan rekruttene bruker våpen av tre mens de trenes i å sikre bygninger. Men treningsregimet foregikk også i langt mer brutale former. Mesteparten av videoen viser Joshua French som leder de tre rekruttene gjennom knallharde økter. På den resterende treningen som er filmet, er de tre helt nakne. Mens de kryper i strandkanten, overøser French dem med skjellsord og hunser dem på det groveste. VGs kilde forteller at sanden var full av små, skarpe skjell, og at han hadde store mengder kutt og blåmerker på kroppen da han kom hjem. De tre rekruttene skal ha blitt lovet $500 for å delta på kurset. Hvis de gjennomførte tilfredsstillende, skulle de få fast jobb og det samme betalt for to ukers oppdrag i fremtiden. Som en del av treningen sparker French også sand på rekruttene. Okay, up to my feet. Stand to attention. How are you? I don't really care about turn out into water. De tre blir beordret til å gjøre svært fornedrende øvelser, samtidig som French fortsetter å hetse dem. Get up here. Get here. And okay, hold it. About to kill me. Never, no, sir. Why not? Because we respect you, sir. Because you're weak. Because you're fucking stupid. Mens French why? Er den og... Never disrespect me again. Yes, no, sir. Sir. Will you ever make me sad I ever fucking met you because... He, my officer, finds my training of you not good enough. No, sir. No, sir. Det skal også ha utspilt seg brutale scener under treningen som ikke ble filmet. VG har fått bekreftet at den unge amerikaneren skal ha fått beskjed om å drepe en gammel og syk hund. Da han ikke klarte det med det ene haglskuddet han fikk utlevert, avsluttet French jobben. Straffen skal så ha vært at de tre måtte holde den tunge metallstangen over hodet. Kjostol Moland reagerer sterkt på at VG viser videoen som han beskriver som privat filming tatt ut av kontekst. Dette var trening av skuespillere vi skulle bruke til eventene vi planla. De skulle få godt betalt, og vi måtte trene dem så vi visste at de kunne opptre realistisk, sier Moland til VG. De to nordmennenes norske forsvarer, Morten Furuholmen, understreker at videoen viser handlinger som ikke er straffbare. Det å spekulere i ikke straffbare handlinger i den situasjonen de to står oppi, er etter min oppfatning uetisk, sier Furuholmen til VG.